Okay, da skal vi se på en sammensatt oppgave fra øvingen, nemlig oppgave 2.9. Denne øvingen handler om ABC-formelen, som nede her i høyre hjørne, så har jeg skrevet opp den, som er da AX i annen pluss BX pluss C er lik 0. Det er da en generell andregradsligning. Vi antar jo da at A er ulik 0, som har da løsning x er lik minus b pluss minus kvadratrot av b i annen minus 4ac deler på 2a. Og denne oppgaven her handler først og fremst om hvordan babylonerne i 400 år før Kristus jobbet med en versjon av ABC-formelen. Men de gjorde det uten egentlig å vite at de hadde en formel. De hadde en liten algoritme for å finne løsninger. Typisk var det at de hadde et areal, et kvadratisk eller et rektangulært areal, hvor du visste hvor stort arealet skulle være, og du visste hvor stor omkretsen skulle være. Det man ikke visste var hvor stor x og y, altså hvor bredden og lengden på disse rektanglene skulle være. Så vi hadde altså, det de opererte med da, var a, som er da arealet, og det vet vi, det er det samme som x ganger y, når x og y er lengde og bredde. I tillegg så opererte de med omkretsen. Omkretsen er jo egentlig x pluss y to ganger. Det gir ikke helt mening, ga ikke mening for dem, så de tok halve omkretsen, som er da bare x pluss y. Sånn. Så oppgave A er da, hvilke parametre har vi, og hvilke variabler har vi? Så parametre, det er A, som er arealet, og OH, som er da halve omkrets. Jeg vil påpeke at den lille H-en der er en del av navnet til en parameter, og er ikke en, så bokstaven H er ikke en parameter per se. Variablene er de to verdiene vi kan endre, nemlig x, y. Så oppgave B, så skulle vi vise det at ved hjelp av ligninger for arealet og for omkretsen, så kan vi komme med et krav på hvor stor x kunne være. Har vi funnet x, så har vi også funnet y ved å bare sette inn i en av disse ligningene for a eller o. Så det vi gjør er at vi bruker arealligninger. Arealligningen. Så har vi for eksempel at A, som var da lik XY, er jo da ekvivalent med at Y er lik A del på X. Og husk at vi, babylonerne, de hadde ikke negative tall, så X og Y, det er antatt positive her. Nå kan jeg innsatt i omkretsligningen da. Så vi setter inn for y her, inn her. Da får vi OH pluss x, OH er lik, skal det være, ikke pluss. X pluss, også inn for y, som er da AX. Men dette ser vi er ekvivalent med, hvis vi ganger med x på høyre og venstre side, så får vi OHX lik x i annen pluss A, som skulle vises. Da skriver vi gjerne QET, som skulle vises. Nå var det sånn da at disse babylonerne, de hadde en algoritme, eller en prosedyre for å regne ut, finne løsninger for denne ligningen her. Og så algoritme.
Så steg 1 var at de skulle ta halve av OH. Det betyder det samme som at vi tar OH delet på 2. Steg 2, så kvadrer resultatet. Kvadrere betyr å oppe i annen. Så steg 2, da har vi tatt uttrykket vårt, OH halve og opphøyd i annen. 3. Trekk ifra A. Så da får vi OH i annen i halve, nei, OH halve opphøyd i annen minus A. Så står det finn kvadratrot i nåtidags hadde vi sagt ta kvadratrot, men babylonerne sa finn, fordi når de skulle regne ut kvadratroten av ting, så hadde de rett og slett en tabell, så da måtte du finne det riktige riktige tallet i en tabell. Derfor så står det finn her. Men egentlig så betyr det å ta kvadratrot av resultatet. Så da har vi OH i annen. OH i halve i annen. Minus A. Og så har vi tatt kvadratrot av det. 5. Slå sammen, eller summer. Steg 1 og 4. Det betyr egentlig å ta det uttrykket vi hadde i steg 1, som er OH halve. Og så skal vi summere det uttrykket vi fikk i steg 4, som er da pluss kvadratrot OH delt på 2 halve minus A. Og da var jo det sånn da at dette var svaret. Så fra den algoritmen så fikk vi at x måtte være OH delt på 2 pluss kvadratroten av OH delt på 2 i annen minus A. Oppgave D nå. Så skal vi sjekke om dette faktisk er en korrekt løsning. Det vil si vi skal bruke noen ABC-formelen for å finne det samme svaret. Så da hopper vi helt fram til år 2020, for å si sånn. Bruker noen ABC-formelen for å sjekke om babylonerne hadde rett. Altså, var dette her en riktig løsning? Da starter vi med ligningen som vi skulle løse, som er den her. Men nå tar jeg OH og putter den over der. Da får vi x i annen. Men da blir det minus OHX, ikke sant? Så blir det pluss arealet lik 0. Så vi flytter den over til venstre side. Det er for å få den på ABC-formelen. Når vi skal bruke ABC-formelen, så har vi nødt til å identifisere hva A, B og C er for noe. Så A er jo lik 1, for det er det tallet som er foran X i annen. B er det tallet som er foran X, som er da minus O halve, altså OH. Og C, det er arealet. Da får vi fra ABC-formelen, og nå kan vi nå bare lese av hvordan formelen er. Vi får altså at x er lik minus b, men b er minus OH, så jeg skriver minus minus OH der. Og så er det pluss, og så kan jeg godt skrive minus der nå, men hvis jeg tar minus her nå, så får jeg det negative svaret. Så det minuset jeg tar ikke med i det tilfellet her, for at babylonerne de, opererte ikke med negative tall. Så jeg ser vekk fra den løsningen. Så er det da minus
OH i A-en, sant? For det B, B i A-en, minus 4A, som 1, og C, som store A. Så skal vi dele på 2 ganger 1. Hva får vi? Minus minus blir pluss, så det blir OH pluss kvadratroten av. Minus OH i A-en, det er bare OH i A-en det. For minus minus forsvinner. Og 4 ganger 1 ganger A, det er da minus 4A. Og 2 ganger 1, det er bare 2. Så nå er da spørsmålet, hvordan skal vi komme fra dette uttrykket vi har fant her nå, til det uttrykket vi har her? Okay. Da må vi gjøre litt algebra. Det første vi må gjøre er å splitte summen som er over nevneren her i 2 brøker. Det kan vi alltid gjøre. Skal jeg OH her, så kan jeg dele på 2 der, pluss OH i A-en minus 4A, dele på 2 der. Okay. Og nå ser dere at dette leddet er det samme som dette leddet. Så all good her. Det eneste vi må sørge for nå er at den kvadratroten må bli lik den kvadratrota der. Okay. Det gjør vi ved å ta det totallet her inni kvadratrotstegnet, men da må vi ta det 2 i annen. Så vi har OH halve, den skjer det ingenting med, pluss. Men for å putte det totallet inn i kvadratrotstegnet, så må vi kvadrere den, altså 2 i annen. Så da får jeg OH halve minus 4A, men skal jeg putte totallet inn i kvadratrotet, så må jeg ha 2 i annen. For 2 i annen, det blir 2, når du tar kvadratrot. Nå kan vi igjen splitte den brøkken der i 2 ledd, så vi har OH halve pluss kvadratrota, så får vi da OH halve delt på 2 i annen, minus 4A delt på 2 i annen. Men husk at 2 i annen, det er 4, så de to kan vi stryke. Igjen så sitter vi igjen med OH halve pluss og kvadratrot. OH i annen delt på 2 i annen, det er det samme som OH delt på 2 i annen. Minus, nå best 4 strøk mot 2 i annen, så vi sitter igjen med A. Og lo and behold, de to er de samme. Så med andre ord, babylonerne hadde rett algoritme 400 år før Kristus.